Så de må trene på disiplin, for nå når man starter opp med matvogn, så vil man bli veldig mye fristet. Det er mye godt hele tiden, og jeg har ikke lyst til å gå tilbake til å bli tjukk. Så derfor trener jeg nå på disiplin før vi kjøper den matvogna, før den kommer. At jeg har så god disiplin at jeg kan styre unna og spise masse god mat når det er der. Og det å ha vært igjennom 3 dager med druejus, det har vært veldig tungt, veldig vanskelig, men jeg klarte det. Jeg spiste ingenting annet enn å drikke druejus og vann og litt te. Min buksa her var jo før i buksa som jeg brukte hele tiden, men den passer jo, den er jo blitt for stor. Nesten alle klærne mine er for store. Og jeg regner jo med at dette blir årets siste bad. Det er jo den 28. august i dag. Men det er jo deilig med et morgenbad. Det er alltid deilig. Er det sånn at vi skal begynne på kassasystemet? Ja. Og så tenkte jeg jo også det at jeg skal ta og ringe Brønnøysundregisteret i dag og så se litt på med registrering av firma og sånt. Hei, sånn, grunnen til at jeg ringer, det er for at jeg har et firma fra før av som heter Flyfisher Film. Ja, Flyfisher Film, Lorentzen blir det jo. Og så et enkeltmannsforetak. Og så har det, og så for å få det til å gå økonomisk rundt, så har jeg kjøpt en matvogn. Og så blir det til å gjøre det også i tillegg. Og så, det blir jo et prosjekt som jeg har sammen med min samboer. Og så lurte jeg da på hva jeg bør gjøre i forhold til at jeg har et enkeltmannsforetak fra før av. For han anbefalte ikke det med enkeltmannsforetak, for at det som er at jeg og Lili Ben, vi blir jo begge to på en måte eier da. Jeg tror det at et viktig fokusområde i dag, det blir å se på det med aksjeselskap, ansvarlig selskap og enkeltmannsforetak. Og se på de 3 faktorene der. 3/1/6 and 2/1/9 gastronom containers. Please note that no containers included, just the cutouts, and the device comes with lids only. So you can use any gastronom containers lying around your kitchen, and I believe in any kitchen in the world there's plenty always.